Når Gerd våkner om morgenen, vet hun ofte ikke hvor hun er. Hun våkner gjerne ikke før personalet kommer inn i rommet for å vekke henne og starte morgenstellet, og hun kan bli skremt av å se et fremmed menneske i rommet og ikke kjenne seg igjen. Personalet på Gerds avdeling ønsker å prøve å bruke musikk under vekkingen av Gerd. De vet at Gerd er troende, og velger ut en CD med salmer som de setter på svagt i rommet mens morgenstellet forberedes. Gerd begynner da å våkne roligere enn tidligere, og med et forsiktig smil. Hun forstår fremdeles ikke hvor hun er, men spør stille «Hvor er jeg?» i stedet for å begynne å rope. Pleieren får da anledning til å forklare Gerd hvor hun er, og da kjenner Gerd seg igjen og forstår situasjonen. I kartlegging av Gerds musikkpreferanser får de greie på at Gerds mor alltid pleide å synge sangen «Jeg vet en deilig have, hvor roser står i flor. Den skapte Gud til gave for alle barn på jord.» Personalet lærer seg denne sangen, og noen prøver å synge ut denne i rommet under vekkingen i stedet for å bruke CD. Gerd virker da enda tryggere, og blir villig med på å reise seg fra sengen. Derfor blir det fast prosedyre å vekke Gerd, enten med CD eller sang.